Hei alle sammen, og velkommen til en ny runde med norske sjakkprofiler. I dag så skal vi ta en nærmere titt på Leif Erlend Johannessen. Han akkurat nå redaktør i Norges sjakkblad. Stormester, representert Norge mange ganger i sjakkolympiader. For å nevne noe, og det partiet vi skal se på mot en kjenning fra nåtiden. Fordi at det nemlig mot Hikaru Nakamura, som kan kalles Magnus sin eikerival. Men her så det jaggu meg Leif Erlend som den store helten. Så det flere nordmenn enn Magnus som kan hamre opp med amerikaneren, linsjakkspesialisten Nakamura. Leif Erlend en veldig klassisk type. Han holder seg til grunnprinsipper og utvikling. Og da det jo ikke noen overraskelse at når Nakamura spiller Grünfeld med fianchettering av løperen, så Leif Erlend sitt svar, det bare å få så mange bønder inn mot midten som overhovedet mulig. Så her får vi da en utgangstrening i Grünfeld. Hvit har to bønder, fint plassert midt på brettet, og så sier svart at ja da, det greit nok, men jeg skal komme med motangrep i diagonalen. Løperen min skal presse nedover, og da særlig mot bonden på D4. Så et viktig spørsmål i Grünfeld hvorvidt hvit klarer å hamre opp med det presset svart legger på D4-bonden. Vi følger en hovedvariant her med tårn B1 og løper E2. Først går tårnet ut av diagonalen, og deretter så det bare om å gjøre å få den hvite kongen i sikkerhet. Og her så spiller svart C tar D4 og dronning A5. Så svart prøver å utnytte det faktum at hvit har flyttet tårnet for å starte et angrep mot bonden på A2. Og dette har jeg spilt mange, mange, mange ganger før. Og kort fortalt, det en gambit. Hvit sier at, jo da, jeg er villig til å gi den bonden ut på kanten, fordi at til gjengjeld så har jeg fått alle brikkene mine raskt ut. Den svarte dronningen står litt utsatt til her på A2, og i tillegg så det noe med at disse brikkene her står fortsatt i utgangsstillingen. Så hvit har et kraftig utviklingsforsprang. Men det jo en veldig ubalansert stilling, fordi at svart kan jo si at ja, jeg står bonde over, og svart prøver ofte å bare løpe med denne bonden, fordi at den har jo tårn bak seg, og et tårn jo den beste brikken å ha bak en fribonde, fordi at det tårnet gjør bare at den kan dyttes videre fremover. Så det en veldig spennende stilling. Og Leif Erlend, han stoler da på at sentrumet skal hjelpe han. Og akkurat nå så ser jo ikke det så spesielt ut. Det fint å ha bønder i midten, men det ikke sånn at vi blir overveldet av hvor fantastiske de bøndene men la oss spore litt fremover. Løper G4, legger indirekte press mot D4-bonden. Løper G5, truer på E7, men også hjelper til at dronningen beskytter D4. Her spiller Hikaru dronning E6, det uvanlig. Og det kan være at Leif Erlend demonstrerer i dette partiet nettopp hvorfor det uvanlig. Så han starter med å bare rolig spørre H3, si at ja, tusen takk, jeg vil gjerne ha løperen din. Nå må svart ta hensyn til denne trusselen ned mot B7-bonden. Så han spørrer dronning D7. Og så her, D5. Frivillig åpner Leif Erlend en diagonal for løperen her, men han vurderer det som viktigere at man tar vekk det naturlige feltet til hesten,
Altså hesten hadde gjerne lyst til å gå til C6 og kanskje videre til et flott felt på D4. Men han tar vekk den muligheten. Så i stedet for så kommer springer A6, og det ikke like optimalt. Og den planen Leif Erlend velger her helt perfekt. Og det egentlig fascinerende å se hvor enkelt det ser ut å spille i dette partiet før Leif Erlend. Så etter springer C5, så kommer E5. Og nå så ser disse litt mer imponerende ut. Bøndene har kommet begge to et hakk lenger frem, og svart er ikke i nærheten av å kunne pøse på med bøndene sine slik som han ønsket. Og her går faktisk Hikaru i forsvarsmodus, spiller tårn E8. Han forestiller seg nok at denne trusselen mot bonden gjør at den svarte dronningen ikke kan flytte. Så han først flytter tårnet for å beskytte bonden, sånn at enten dronningen kan flytte, eller at han har planlagt det trekket han gjorde. Fordi at etter tårn D1, så spilte Hikaru F6. Så dette var sikkert en del av planen hans da. Men det var en tabbe. Det var feil plan. Så han håper jo selvfølgelig på da, at hvit slår av på F6, slår tilbake. Oi, nå er plutselig dette tårnet veldig fint basert på en åpen linje, og man truer den hvite dronningen, truer løperen. Her har noe gått gærent for hvit. Men i stedet for så spiller Leif Erlend bare løper til E3. Og nå er computeren veldig fan av den hvite stillingen. Og etter tårn C8 så slår Leif Erlend til med D6. Så bonden på E5 kan slås, bonden på D6 kan slås, men uansett hva svart velger her, så blir det fullstendig katastrofe. Noe av det som har skjedd her er en åpning av angrep mot B7. Vi har denne bonden på D6. Som faktisk nå begynner å nærme seg å bli en ny dronning. Og vi kan se på noen konkrete varianter hvorfor dette er krise. Et eksempel, det naturligste, er jo å slå ut bonden på E5. Men her så kan plutselig Leif Erlend gi bort den ene løperen sin. Gi bort den, slå tilbake, og så tårn tar B7. Så materielt sett, så blir det nå omtrent rikt, og vi har ulike fargede løpere. Men det er ingenting ved denne stillingen som er ok for svart. Fordi at nummer 1, dronningen er truet, og når den dronningen flytter, så kommer det trusler mot E7-bonden. Og her går det veldig fort, veldig gærent. Og vi ser hvordan de hvite tårnene kommer flott med i spill. Og dette er fullstendig krise for svart. Så hvis vi går tilbake her, det var den ene bonden på E5. Hva hvis vi ser den bonden på D6? Hjelper det? Og svaret er nei. Nå blir det ikke den samme krisen langs syvende raden, sånn med en gang. Men plutselig så rusker den hvite dronningen seg i angrep, sjakker langs A-linjen, diagonalen, samtidig som den truer opp i A-linjen. Og her så er det en ny trussel, denne gangen løperen og dronningen, som samarbeider mot den svarte hesten, og kort fortalt, dette blir katastrofe i det hesten flytter, fordi at da kommer tårnet med, og etter tårn C7, forsøk på blokkering av syvende raden, så avslutter hvit veldig pent med en liten taktikk, tårn tar E6, fjerner
brikken som forsvarer tårnet på C7. Hvis man tar tilbake der, så ryker tårnet. Og hvis man slår på B7, så ender man opp, når vi teller til slutt, så ender man opp med at vi tar rett og slett en ekstra løper. Så stillingen etter D6, det har bare, altså, hva er det vi har gjort i dette partiet? Jo, han har gradvis flyttet bøndene i midten fremover. Han har plassert en dronning bak den ene bonden, så plasserte vi et tårn bak den andre bonden, og så bare dytter vi dem fremover. Og det fungerer selv mot en spiller som Nakamura. Han spilte B6. Han innså at alle disse variantene hvor det hvite tårnet kom med i spill, det var ikke godt nytt. Så han hindret det ved å spille bonden frem, men da finnes det andre muligheter for hvit. Og her er det Leif Erlend som slår til, nok en gang, gir bort løperen sin. Men hva er det han får igjen for det? Jo, se på de sentrumsbøndene. De bare går nedover brettet, og det er ingenting som stopper dem. Og hvis nå Hikaru hadde spilt dronning D8, så er det denne gangen ikke B-tårnet, men D-tårnet. Så i stedet for at vi fikk det tårnet ned her til B7, så blir det i stedet for det andre tårnet som kommer ned. Men katastrofen, den er den samme. Så fordi at her kommer tårnet og skaper trusler i begge retninger på syvende raden. Den svarte kongen, ikke veldig komfortabel, men det er også noe med at hvit har en fribonde, som også er nær å bli en ny dronning. Så dette er en helt håpløs situasjon for svart. Så derfor så tenkte Nakamura at, ok, jeg spiller dronningen til C8. Jeg forstår at jeg mister bonden på E7, men etter tårn E8, så er det i hvert fall noe som er positivt. Det som er positivt nå er at nå har ikke hvit det samme angrepet langs syvende raden, fordi at hans egen bonde står i veien på E7. Så hvordan løser vi det? Jo, elegant fra Leif Erlend, han spiller tårnet opp til D8, offrer den ene bonden. Men hva er det han får igjen for det? Jo, han får fjernet på en måte bonden på E6. Den sto bare i veien, fordi at den gjorde at dronningen ikke beskyttet bøndene fremover. Og det gjør den nå. Og i tillegg så får vi også fjernet en av de viktigste forsvarsbrikkene til svart, nemlig tårnet langs åttende raden. Dronningen må til E8 for å hindre at bonden går et steg til frem. Sjakk! Kongen må gjemme seg i hjørnet. Så kommer tårnet, tårn D1, truer tårn D8. Hvordan stopper vi det? Vi må nesten gjemme tårnet, og da avslutter Leif Erlend med stil. Dronning tar C8, tar tilbake tårn D8, og det blir sjakkmatt i løpet av de neste to tekene. Og dette var en del av Leif Erlend sin ferd mot stormestertittelen. Han skapte litt sjokkbølger i Norge, da han tok to stormesternapp i løpet av et par uker. Og dette var kronen på verket, seieren mot den fremtidige verdensstjernen Hikaru Nakamura.